Hvorfor akklimatiserer du? Det viktigste er å hente meg inn igjen etter viktige og tunge arbeidsøkter. Så det å kunne skifte mellom å jobbe hardt og finne en måte å slappe av, det er ganske viktig for meg. Akklimatasjon er en måte å holde seg i form på. Så jeg trente ganske mye i ungdommen og har liksom det i meg å trene. Og når du blir eldre, så trenger du kanskje å holde deg i form på en litt annen måte. Selvfølgelig fysisk, men også mentalt. Det er mange ting som du skal kunne fungere godt i mange relasjoner og sammenhenger. Og det å meditere en halvtime hver dag og hente seg inn igjen og kjenne litt etter hvor du er og gjøre noen små justeringer, det oppleves som veldig viktig.